I denne podcasten snakker vi med de fremste virksomhetene i Norge på teknologi, digitalisering og transformasjon. Hva skal til for å lykkes, og hvordan går man frem? Du lytter til Teknologi og mennesker, en podcast av Atea og Oslo Business Forum. Nå får du et opptak fra en live podcast i Ålesund med Marielle Furnes Manseth, Group Brand Sustainability Officer i Norwegian Hydrogen, Erik Espeseth, konsernsjef i Tafjord, og Nikolai Astrup, stortingspolitiker for Høyre og medlem av energi- og miljøkomiteen på Stortinget. Det siste året har energi- og strømpriser dominert norsk politikk og vært et samtaletema på mange styrerom og arbeidsplasser, og ikke minst rundt kjøkkenbordet hjemme. Tidligere i år la Energikommisjonen frem sin rapport med titlen «Mer av alt, raskere». Så vi må spare mer energi, bruke energien mer effektivt, produsere mer kraft fra flere rene energikilder, sikre forsyningssikkerheten, øke nettkapasiteten, og så videre. Så hvor raskt kan vi bygge ut fornybar energi i Norge, og hvordan skal vi prioritere slik at Norge kan utvikle grønne arbeidsplasser og konkurransedyktig industri? Det er mye som skal gjøres, så jeg spurte gjestene rett og slett om de er optimister. Jeg er nok ikke veldig optimist på kort sikt, nei. Jeg tror ikke vi helt forstår hva som må til for at vi skal realisere det. Hvis du ser på Statnett sine planer nå, så har de av alle tilknytningssøknader, så har de 93% er tilknytning av nytt forbruk, og 7% er tilknytning av ny produksjon. Og da sier det seg selv at den likningen her ikke går opp, og at vi kommer til å få en ubalanse, og at vi kommer til å få økende strømpris. Nikolai, er politikere optimister? Vel, dette var jo et tema under en partilederdebatt, som mange vil huske, og da fikk jo alle partilederne spørsmål om de trodde vi kom til å nå klimamålene i 2030, og det var bare statsministeren som rakk opp hånden. Og jeg har en teori om hvorfor det er sånn, og jeg har i hvert fall en klar mening om hvorfor det ikke er flere som rakk opp hånden, og det er fordi at mangel på kraft er i ferd med å kortslutte klimaomstillingen. Uten økt kraftproduksjon og mer nett, så kommer vi ikke til å klare å innfri de behovene som både tradisjonell industri har, behovene for vanlig næringsliv, men også for de nye arbeidsplassene vi skal skape. Så Energikommisjonen har vel anslått at vi trenger 34 TWh innen 2030 bare for å innfri klimamålene, og så kommer da eventuell ny industri på toppen av det. Og sånn som det ser ut nå, så er det helt urealistisk. Det er hovedutfordringen. Jeg har veldig lyst til å være optimist, også realist, men i og med at jeg jobber med å finne løsninger, så må jeg være optimist. Fordi uten litt optimisme, så får det ikke man til noe i alle fall. Og det skjer såpass mye bra rundt omkring, med både i USA og i EU, på fornybare satsinger, så jeg har lyst til å si ja, jeg er optimist. Så er det 2-1? Eller? Nikolai, det er en annen ting du kan svare på. I dag så la jo regjeringen fram en økt satsing, det var ordene deres da, 15 milliarder grønt industriløft. Jeg vet ikke om det har rukket å hoppe ned i det forslaget, men hva tenker du om det? Er det nok? Altså, er det nok? Er det 15 milliarder i det hele tatt? Det er jo et annet spørsmål. Altså, det er jo gamle penger i en ny innpakning eller en resirkulering av tidligere løfter. De sa jo at de skulle ha 60 milliarder til grønt industriløft, og de 15 som de lanserte i dag er en del av de 60. Så det er i og for seg ikke noe nytt i det. Og så legger de til to nye industrier som skal ta del i de 60, og mesteparten er garantier. 10 milliarder er garantier, og noe er lån, og noe er økt egenkapital til Siva og Nysnø. Og litt av utfordringen med regjeringens industri- og næringspolitikk om dagen, synes jeg da, nå er jo ikke regjeringen her for å forsvare seg, så jeg får være litt balansert. Vi ser på LinkedIn. Jeg skal prøve å være balansert. Men det er jo at de tar mer med den ene hånden enn det de gir med den andre. Og jeg tror, hvis vi snakker med mange som driver næringsvirksomhet, for eksempel i dette fylket, så vil de heller ønske seg gode, stabile rammevilkår enn nye ordninger de kan søke på, hvor de må ansette folk for å fylle ut skjemaer. Fordi det er et problem at du har økt doblet eierbeskatningen på veldig kort tid. Du har innført denne ekstraordinære arbeidsgiveravgiften på kompetansearbeidsplasser, og generelt sett svekket rammevilkårene, og da hele denne sagaen med grunnrenteskatt og så videre. Så, og da
stekker jo det selvfølgelig bedriftenes evne til å investere i omstilling og ta de store løftene. Og mange av de store løftene, de er jo investeringer som skal stå seg i et 20-30-40 års perspektiv. Og da er forutsigbarhet noe av det aller, aller viktigste. Dessverre så ser vi nå at politisk risiko plutselig er et tema i Norge. Utenlandske investorer sier at, for eksempel innen fornybar energi, sier at de heller vil investere i Sverige eller Finland, fordi rammevilkårene er mer stabile der. Det var en aktør som sa han heller ville investere i den Dominikanske republikk enn i Norge, og det er jo litt urovekkende. Det var et finsk fond som hentet penger nå rett før sommeren, og de hentet vel 6 milliarder til fornybare investeringer i Norden, og da skrev de inn i prospektet at vi garanterer at vi ikke skal investere i Norge. Det er en kjempeutfordring når kraft da er hovedingrediensen for å få til et grønt skifte. Sørge for at både den industrien vi har, som Norsk Hydro, som sier de skal ha karbonfri aluminium i 2030, de trenger mer kraft. Yara trenger mer kraft på Herøya. Masse små og mellomstore bedrifter, industribedrifter som trenger mer kraft. Equinor trenger mer kraft, fordi alternativet er å betale veldig mye for kvoter som kommer til å forsvinne i 2040. Så alle trenger mer kraft. Og så sier investorene, nei, vi kommer ikke til å investere i det. Og i tillegg så har du da familieeide virksomheter som sier, ok, men en ting er at utlendinger ikke vil investere hos oss, men vi vil ikke bo her, så vi flytter et annet sted. Det er heller ikke bra. Så da hjelper det ikke med en resirkulering av gamle industriløfter. Nei. Erik? Ja, jeg er enig med det meste som Nikolai sier her, og det som vi trenger fornybar energi tilgjengelig for den industrien vi har, og den måten så den kan utvikle seg videre på, fordi at det er der det er gode, det er fra den underskogen av bedrifter at de nye grønne næringene vil oppstå. Og det at regjeringen nå skal plukke vinnere, sånn at en reiser rundt og sier at nå skal vi ha batterifabrikk der, og vi skal ha batterifabrikk der, det har aldri fungert at et politisk styresett skal plukke næringsvinnere. Og det jeg tror vi er på alvorlig feil kurs med å det som nå blir gjort. Mm. I det forslaget, så nå skal vi snakke mer om hydrogen etterpå, for det har jeg forsket på. Det er jo masse forskjellige farger på denne hydrogenen, har jeg lært. Men du har jo nevnt hydrogen også i de 15 milliardene. Er du optimist på det? Nei. Akkurat når det gjelder bevilgninger, så er jeg litt optimist, fordi for eksempel i fjor så ble det gitt 3 milliard cirka til hydrogenprosjekt, bevilget og gitt støtte til det, men ingen av disse prosjektene har nå tatt investeringsbeslutning. Så disse pengene da står jo der enda. De er jo ikke blitt delt ut enda. Så da spørs det hvor mye som faktisk kommer frem. Og når det snakker om Norge versus de andre landene, så har vi mye dårligere støtteordninger her, og mye mindre forutsigbare, og skattene til eierne våre påvirker jo også den kapitaltilgangen som vi har igjen. Men dette er jo en av grunnen til at vi satser ikke bare i Norge, men vi satser i hele Norden og også utover det. For vi ser at rammebetingelsene andre plasser er rett og slett mye bedre. For det er gode intensjoner, tror jeg, men så skjer det ingenting fordi det er for lite, det er for dårlig og det er for uforutsigbart, rett og slett. Erik, i min research her, for nå kan jeg en del om energi, jeg kunne ingenting før denne podcasten, det er et spennende område. Er det energikrise, eller er det ikke det? Jeg er forvirret. Nei, det er ikke energikrise, og det kommer det heller aldri til å bli. Det kommer alltid til å være lys i pæra. Spørsmålet er hva det lyset vil koste. Og så markedet klarerer på et prisnivå, det vil det gjøre i overskuelig fremtid også. Men det som, når det lyset koster for mye, så kommer ikke hydrogenproduksjon, det kommer ikke ammoniakproduksjon, det kommer ikke disse nye grønne næringene som vi ønsker oss. Og antageligvis så kommer det til å bli problematisk også for denne her tungindustrien som vi har i Norge, som skal utvikle seg og skal bli grønn, sånn som Hydro som var nevnt. De vil, hvis det blir for dyrt, komme til å slutte å investere, og vi kommer til å få en gradvis nedbygging av også den industrien, sverre. Jeg tror vi kommer til å være veldig glad for at vi har disse utskjelte mellomlandsforbindelsene, altså kabler, fordi vi går mot en mer anstrengt kraftsituasjon. Og akkurat nå, så er det jo, eller i det siste halvannet året, så har det vært veldig upopulært med kraftutveksling.
det tror jeg kommer til å gradvis bli veldig mye mer populært etter hvert som det strammer seg til. Så det er ikke så dumt at vi har dem likevel. Og det skal vi ta med oss. Så er jeg enig i det at fordi vi mangler kraft, så er det en av de nye mulighetene som ikke kommer til å materialisere seg i Norge. Litt av utfordringen og grunnen til at det likevel blir stramt, det er jo at en del av den industrien vi har, hvis den skal fortsette å være her, så må den omstille seg. Og det er fordi vi er en del av en større klimapolitikk, hvor det koster penger å forurense. Og det vi er jo med på den europeiske kvotemarkedet, fordi at det er den mest kostnadseffektive måten å kutte utslipp på, og at vi gjør det sammen med andre, i stedet for å gjøre det alene. Så det er klokt. Men så tenker kanskje noen, når de sitter hjemme i sofaen sin, at vi er så lite land, vi slipper ikke ut så mye, skal vi virkelig være med på dette klimastrevet? Er det ikke mye bedre å bare la noen andre holde på? De som slipper ut mer, Kina og USA. Den luksusen har jo ikke bedriftene. De har jo regneark. De vet hva de må betale, og de vet at det blir færre kvoter hvert år, og at prisen på å slippe ut kommer til å øke. Og på et eller annet tidspunkt så kommer du dit hvor det er helt klart det er lønnsomt å kutte utslippene, fremfor å fortsette å betale for å slippe ut. Og mot 2040 så skal du altså ned mot null, for de som er omfattet. Det er industri, transport, altså industri og luftfart og petroleumsnæringen som er en del av dette. Og hvordan er det de skal kutte utslipp? Jo, det er stort sett ved hjelp av strøm. Fornybar energi. Det er grunnen til at det kommer til å bli stramt, og at hvis ikke vi får opp produksjonen kraftig av ny fornybar energi, og investerer i nett, får bort flaskehalser, så kommer strømmen til å koste mer. Og jeg mener jo at rimelig strøm skal være en konkurransefordel for norsk industri, for norsk næringsliv, og det skal være gode for norske husholdninger. Men det er bare én måte å få til det på, det er å produsere mer, investere mer i nett, og bruke den energien vi har mer effektivt. Det var ikke én, det var tre. Men da husker dere det. Tre måter å gjøre det på. Erik? Ja, og vi må huske på det at i Norge så har vi alltid hatt kraftoverskudd i et normalår. Og hvis vi nå går inn i en situasjon der vi får kraftunderskudd i normalår, og dette vedvarer, så kommer det til å endre over tid helt fullstendig industristrukturen som vi har i dette landet. Så det tenker jeg er viktig at vi tar inn over. Så vil kanskje noen se, men er det så farlig da? Vi vil jo ha ny, bedre industri. Kanskje vi kan ha noe som er mindre kraftintensivt. Og så det andre jeg vil si, i det som du sa, Nikolai, rundt det her med hvorfor må vi gjøre så mye? Vi er jo så grønne fra før. Nei, vi er ikke det. Vi har skrevet under en Paris-protokoll der vi har forpliktet oss til å kutte utslippene fra ca. 50 millioner tonn, som det har leiet stabilt på de siste 30 årene, ned 55% til 2030. Over halvparten skal vi kutte de utslippene med. Og så synes vi at det er problematisk, men egentlig er det en fantastisk god deal for Norge at vi har bare så lite å kutte. For hvis vi ser på all den olje og gassen som vi sender ut av Norge, som vi ikke er ansvarlig for utslippene av i det hele tatt, så slipper den ut 500 millioner tonn CO2. Altså 10 ganger så mye som vi slipper ut her i landet og på sokkelen. Så vi skal være veldig forsiktige med å tukle med det her, og tukle med at vi har inngått internasjonale forpliktelser. De er ikke perfekte for all del, men vi får vel ingen perfekte avtale. Vi må bare forholde oss til den måten som verdenssamfunnet har valgt, og Europa har valgt å løse det problemet på. Og så bare så vi er klar over det, så kan dere merke dere, Gordon Brown var ute for noen dager siden og sa at Norge burde hoste opp 50 milliarder, for vi har tjent så grovt på å selge olje og gass, og slippe ut. Ja, den type reaksjoner vil vi komme til å få flere av ute i Europa, hvis ikke vi holder vår del av deal. Og så har vi kuttet under 5% hittil av disse 55% siden 1990. Ja, det vil si alt har kuttet under forrige regjering da. Bare nevne det. Det gikk jo opp til 2015, og så har det falt siden det, så vi har jo klart å snu skuta, men vi må gjøre mye mer fremover. Det er veldig, veldig lite. Ja, det er 5%. Nå er det ikke de her, men...
jeg lærte et uttrykk her, not in my backyard. Du sa, Nikolai, at skal vi få en grønn industri, så må vi sette strøm på de. Og jeg vet ikke hvor mange saker det har vært i media om vindmøller, om det til land eller til havs, eller hvor det en. Utbygging av ny vannkraft, for eksempel, det jo ingen som vil ha noen ting. Og jeg så at også et nyhetsinnslag, industriområdet Grenland, nå det jo en politisk styring der, hvor det ikke skal være vindkraft. Men det i alle dager, intensjonen gode, men dette kommer jo ikke til å gå. Nei, spør du meg? Jeg spør deg. Det høres jo veldig håpløst ut. Det jo ingen som vil hjelpe til med noe. Nei, og dette en kjempeutfordring. Jeg sitter nå i energi- og miljøkomiteen, og det gjorde jeg også fra 2009 til 2015. Og da hadde vi en helt annen type debatt. Da var jo alle var jo for vindkraft. Altså, dette berømte vindkraftverket på Fosen, det var, ville jo ikke Statkraft bygge. Men Stortinget var jo så ivrig, så de måtte bygge det likevel. Så det var, og det var en, blant de partiene som nå mest skeptiske til Fosen, de var jo blant de største pådriverne for at det skulle bygges. Så det sier noe om stemningen den gangen. Det skulle bygges, ikke sånn, og det ble til og med gitt subsidier gjennom det felles svensk-norske sertifikatmarkedet for å gjøre det lønnsomt å bygge ut vindkraft. Det skal vi være glad for akkurat nå, fordi det 15 terawattimer som kommer fra vindkraft i dag i Norge, og uten de 15 så hadde vi hatt en helt annen kraftsituasjon i Norge, og helt andre strømpriser i Norge. Men den gangen var jo strømmen veldig billig, og vi skal ikke tilbake lenger enn til 2020, før snittprisen gjennom hele kalenderåret var 10 øre. Per kilowattime. Gjennom hele kalenderåret. Januar, februar, mars til desember. Så men vi får ikke noe, nå så ble jo det som litt av problemet, så ble noen av de vindkraftverkene, det tok jo lang tid da, fra de sendte inn søknad til de ble bygget, og så skjedde det mye på teknologisiden, og så ble turbinene litt større, og så ble møllene litt høyere, og så ble vingespennet litt bredere, og så ble støyen litt høyere, og så ble motstanden enorm. Mm. Og så fikk vi en backlash. Så stor backlash at olje- og energiminister Tina Bru fikk drapstrusler. Så det skjedde noe med stemningen, kan du si. Det gikk fra å være veldig god stemning til å bli veldig dårlig stemning. Og det sliter vi med, og derfor tror jeg det var klokt, det som i og for seg et stort politisk flertall har støttet, at det kommunene nå som må ha siste ord med i laget. Hvis kommunene sier nei, så blir det ikke noe. Utfordringen jo da at selv i kommuner som Grenland, og selv i et parti som Høyre lokalt i Grenland, så er man da skeptisk til vindmøller, selv om man ser koblingen mellom arbeidsplassene som de som bor i Grenland går til hver eneste dag, og den kraften som vindmøllene kunne ha gitt oss. Så dette en kjempeutfordring, men det må gjøres klokt, vi må ha gode prosesser, og det steder i landet hvor det ligger til rette for dette, uten at det noen verdifull natur som går til spillet, uten at det på bekostning av beiterettigheter og andre ting. Så det mulig å få det til, men det krever at alle innser at vi i en situasjon hvor vi trenger kraft, og uten kraft så må vi belage oss på å betale helt andre strømpriser, og se at arbeidsplasser som vi ellers gjerne ville hatt, ikke blir noe av. Ja, jeg vil bare følge opp og si det. Vi observerer jo det samme i fylket sør for oss. Høyanger, de har et aluminiumsverk, de trenger kraft. Hydro ønsker å bygge kraft på fjellet rett bak Høyanger. Det enormt stor motstand også der, i et samfunn som helt avhengig av den ensidige industribedriften som heter Hydro og aluminium. Så nå ikke til og med der at en forstår den harde sammenhengen som det faktisk er, så er det vanskelig at resten av befolkningen skal skjønne det. Og jeg mener jo at det var en feilvurdering som var gjort den gangen, når man bestemte seg for at i prinsippet har man nå gitt kommunene vetorett. Det som skjer nå, det jo at du har fullstendig asymmetri i beslutninger. Det nasjonen Norge som har ansvaret for å oppfylle klimaforpliktelsene og igjen bedriftene, gjennom bedriftene. Men det kommunene som sitter med nøkkelen til om det skal skje eller ikke. Det var som jeg snakket med Espen Barth Eide om dette her for ikke så lenge siden, og han så det at det her er problematisk. Det blir jo som at vi har en bil der det bare gass, og så har vi en annen bil der det bare bremser.
Det her går faktisk ikke ihop. Med mindre du da stimulerer kommunene som skal være vertskap for vindkraft såpass hardt med økonomiske virkemidler at de bare ikke har råd til å si nei. Det kan hende at det det som må til. Men så har vi også en naturkrise midt oppi dette, som kompliserer bildet litt mer. Fordi hvis man da, nå blir det jo bedre økonomiske initiativer for kommunene til å legge til rette for vindkraft, så det er bra. Altså for Sunnfjord kommune da, hvis Hydro Høyanger faktisk bygger et industrikraftprosjekt sitt, så vil de kunne sitte igjen med 1 milliard over konsesjonsperioden. Det er mye penger for Sunnfjord kommune. Men så har vi da også en naturkrise, og her er det mange interessenter inne, så vi må jo bygge ut på en skånsom måte og sørge for at vi ikke bygger ned en verdifull natur. Jeg tror det er mulig å få til det, og vi må innse at klimaendringene er en av de største truslene mot naturen og naturmangfoldet. Så vi må jo gjøre noe med klimagassutslippene, da må vi ha fornybar energi. Og noe natur vil bli bygget ned, men da må vi gjøre det på en klok og god måte, slik at skadevirkningene blir så små som mulig. Jeg tror det er helt som du sier, det er mulig å gjøre det med så lite skade som mulig, for vi må ha mer fornybar energi hvis vi skal kutte utslipp, og hvis vi ønsker å ha industri i dette landet her. Hvis vi ønsker å tiltrekke oss attraktiv industri for fremtiden, både kapital og de som satser skal få den tilgjengelige kraften som trengs for å drive industri, så må vi nødt til å innse at vi trenger å bygge mer fornybar energi. Så enkelt og så vanskelig er det på en måte. Men jeg vil bare si det at når det gjelder akkurat det der med natur, sant? Vi har jo plutselig i de siste årene så har vi fått 3 millioner energieksperter her i landet. Og de vet jo, de ekspertene, de vet jo langt bedre hvordan vi skal løse Norges energiutfordringer enn vi som jobber i bransjen. Det samme har du jo fått på natur. 3 millioner nye natureksperter som vet at all natur, all tøkling med natur er skadelig. Det må vi for Guds skyld ikke gjøre. Og i alle fall utenfor der jeg bor, som jo er verdens fineste plass, det synes jo alle som bor rundt omkring i Norges land. Så dermed så er den veldig krevende, den debatten. Ja, men hvor henne er naturen som er såpass lite verdifull at den kan vi ta? Det der vi må ta noen vanskelige valg, tror jeg. Ja. Og så må vi glede ting går litt fortere, og ikke gå i fella og starte på flere utredninger som tar mange, mange, mange år, for vi har nok av utredninger, og så må vi ta disse valgene, ta disse tøffe valgene. Vi må ha noen som er modige nok til å ta de tøffe valgene, og så få ting gjort. Men så er det ikke bare vindkraft på land som er svaret, heldigvis. Det er jo, vi må gjøre mer på alt. Vi må ha mer småkraft, vi må ha mer solenergi. Solenergi har det fantastiske vesa at du kan bygge det på ferdig rasert natur. På parkeringsplasser, eller om det er lovetak eller industribygg, eller hva det måtte være. Vi kan gjøre mer på energieffektivisering, bruke energien mer effektivt. Vi sløser med strømmen, vi bruker ikke spillvarmen fra industrien godt nok. Vi kan gjøre mer på fjernvarme, mer på bergvarme. Altså her er det egentlig mange spor vi må følge, som ikke handler om å sette opp enorme møller akkurat der hvor folk bor, eller bygge ned nasjonalparker. Ingen av de to siste tingene er aktuelt, for øvrig. Men det som er utfordringen er at det største potensialet ligger til havs, på vindmøller til havs. Det kommer jo ikke på denne siden av 2030, så det er egentlig helt uinteressant i denne sammenhengen. Mange snakker om kjernekraft. Det er jo også helt utopisk at komme på den siden av 2030, så det løser ingenting i det bildet vi snakker om her nå. Og ofte så brukes disse to kraftformene som en unnskyldning, som ligger frem i tid, som en unnskyldning for å diskutere det vi må gjøre på kort sikt. Og så får vi ikke diskutere det vi må gjøre på kort sikt. Og det er et problem, fordi det vi må gjøre er å få ned konsesjonsbehandlingstiden. Det tar 8 til 10 år å behandle et vannkraftverk. Det går ikke. Vi må oppgradere de vannkraftverkene vi har, det må gå raskere, og vi må stimulere til at det investeres mer i fornybar energi enn det som gjøres i dag, og da må vi gjøre noe med skattesystemet. Marielle, la du merke til at eneste energikilden han ikke snakket om var hydrogen. Energibærer. My mistake. Hydrogen. Kan du ikke snakke litt om hydrogen? Fordi det er litt gjerne, å få tak på. Veldig gjerne. Du skjønner jo, jeg klarer å få tak på det. Så da. Og så sa du at hydrogen har mange farger, men hydrogen er altså en luktfri og fargeløs gass som finnes. Sola og stjernene består av hydrogen, og 10% av menneskekroppen består av hydrogen. Så hydrogen er noe vi har mye rundt oss, men vi kan ikke fange hydrogen. Men vi kan produsere hydrogen på ulike måter. Og dette med fargene på hydrogen, grått hydrogen,
som det er nesten utelukkende finnes produksjon av i dag, det er laget på, av naturgass og har mye utslipp. Cirka 1% av dagens hydrogenproduksjon er såkalt lavutslippshydrogen, grønt hydrogen, som blir produsert ved hjelp av elektrolyse. Da tar man vann og fornybar elektrisitet, og så spalter man det vannet ved hjelp av elektrolyse og får hydrogenmolekyl og oksygenmolekyl, altså litt varme som et biprodukt. Og da får man hydrogengass, som man kan komprimere eller gjøre flytende, eller bruke som innsatsfaktor i andre grønne drivstoff, for det er også ammoniak, og du har komprimert og flytende hydrogen, og du har e-metanol, og du kan tilsette det i biogass. Du kan bruke hydrogen som en energibærer, og det som er litt ekstra kult, det er at når det blåser mye, eller vi har mye sol, eller veldig mye vann i vannmagasinet vårt, så kan vi lage hydrogen av den kraften, og så kan vi lagre det som et batteri. Så det er altså en energibærer, sånn sett, som kan lagre energi, lagre fornybar energi, og da snakker jeg om grønt hydrogen. Så kan jeg snakke i det uendelige, men ja, det hva vil du vite? Jeg ble så fascinert. Men hva er problemet med hydrogen da? Fordi det er jo ikke så mye av det. Vi driver jo, det er jo hvor sakte der også. Ja, det går, det blir brukt, som sagt, masse hydrogen i industrien i dag, men den er grå og har masse utslipp. Og så for å få det over på grønt og utslippsfritt, så kreves det mye elektrisitet. Masse kraft for å gjennomføre denne elektrolysen. Og så er det teknologi som er, det er ikke ny teknologi, det har blitt gjort i veldig, veldig mange år, men i den skalaen vi ønsker å bruke det nå, så er det ungt. Det er en bransje som er i utvikling. Så, og det å skalere ting fort, når man da har kraftkrevende industri som konkurrerer om den samme kraften, og vi snakker om en energikrise. Hadde fokuset bare vært å kutte utslipp, da tror jeg det hadde gått mye fortere. Men så har vi et fokus på at vi må sikre kraften til andre ting, vi må passe på at vi har den kraften, og da blir det en sånn maktkamp for å sikre seg den energien. Og så er kostnaden veldig høy, og kostnaden har økt siste året også, når det gjelder hydrogenproduksjon. Så vi har en, for så vidt, en sånn høne- og egg-debatt også, som er høyst levende innenfor hydrogen. Tør kundene å satse på hydrogendrevne kjøretøy eller skip når det ikke enda er infrastruktur? Nei. Kan infrastrukturen bygges ut når det ikke er en masse lastebiler på veiene eller skip som bruker hydrogen? Det er en høy risiko å ta. Så vi har jo begynt da. Vi har jo allerede investert et par hundre millioner i å bygge den infrastrukturen, og holde på å bygge, og tenke det at noen må bare gjøre en ende på denne høne-hage-debatten og sette i gang. Så vi tenker det at kundene kommer til å komme, men det er krevende. Ja, jeg tror jo også at hydrogen kommer til å bli veldig viktig. Og ikke først og fremst til kjøretøy. Da tror jeg litiumbatteri kommer til å vinne. Tunge kjøretøy. Da skal de være veldig tunge. Så Nordlandsbanen, perfekt. Det er tungt. Men ellers så tror jeg rett inn i industrien er det beste use case som du har for hydrogen. Altså erstatte enten grått hydrogen eller fossilt. Det er jo der allerede i dag. Ja, eller altså andre fossile innsatsfaktorer som kull. Det tror jeg har et kjempepotensial, og vi har heldigvis fortsatt mye industri i Europa, så et stort marked. Så tror jeg at der hvor du har lommer av overskuddsproduksjon av fornybar, så er grønt hydrogen veldig bra. I fremtiden tror jeg det kommer til å bli det dominerende. På veien dit så tror jeg at vi skal være helt agnostiske på om fargen er blå eller grønn. Blått hydrogen er jo da naturgass hvor du fjerner CO2-en, deponerer CO2-en på bunnen av Nordsjøen, og så har du da utslippsfritt tilnærmet hydrogen. Det har jo vi potensial for å lage mye av i Norge, fordi vi har så mye naturgass. Og etter hvert som klimapolitikken strammer seg til, og vi skal fortsette å videreutvikle norsk sokkel, så er det jo innenfor rammen av nettopp blått hydrogen at det er mulig å gjøre. På kort og mellomlang sikt så trenger Europa denne gassen i sin rene form. Men den gradvise reisen mot blått hydrogen, den må starte nå, hvis vi skal være i posisjon. Så denne intensjonsavtalen som er inngått om et rør, hydrogenrør fra Norge til Tyskland, det er en god start på akkurat det, og så tror jeg vi må ha flere
demonstrere skala verdikjeder i Norge og flere use cases, altså bruksområder i Norge, for å få det, for å få dette opp å stå og sørge for at det er interessant å investere. Erik først også. Jeg vil bare si at hydrogen har jo vært snakket om i mange tiår. Og når jeg tidligere jobbet i Hexagon, så var det jo onde tunge der, så hadde det vært med lenge. De sa jo at hydrogen har alltid vært fremtidens drivstoff, og vil alltid være det. Og jeg tror jeg deler synet til Nikolai også her om at det er i industrien du har det største potensialet. Og der har jo Norge vært tidlig ute med fornybar energi tidligere under Hydro, som nå er blitt Yara. Verdens største hydrogenelektrolysør sto jo og tikket og gikk opp i Glomfjord helt ut på 90-tallet. Jeg har en kompis som kommer derifra som sier at det hette bare vannstoffen. Så dette her er, og det var jo et anlegg som var investert basert på veldig rimelig fornybar energi, som var konkurransedyktig helt ut på 90-tallet, til å lage ammoniak, eller råstoffet til ammoniak. Så det, vi må ta i bruk igjen det på fornuftig vis. Først det med blått hydrogen. Jeg bare hoppet over det. Det var ikke med vilje. Vi jobber med grønt hydrogen i Norwegian Hydrogen. Men vi gikk imot blått hydrogen og tenker at det må til for å få i gang verdikjedene for hydrogen. Og så tror jeg det er viktig at vi ikke glemmer å bygge opp den verdikjeden vi trenger for grønt hydrogen samtidig. Fordi hvis vi er helt ensporet på blått hydrogen i Norge, og fordi det er så enkelt for oss å tenke det med olje- og gassproduksjon, så kan vi gå glipp av store muligheter som det ligger der ute for grønt hydrogen, for norsk industri, og ta del i det som kommer. Fordi ute i verden så vil man ha grønt hydrogen. Der er det grønt hydrogen man snakker om i EU, så vil man ha grønt hydrogen. Så man kan ikke vente på at verden er klar, Norge er klar for grønt hydrogen etter blått hydrogen. Man må begynne begge deler parallelt. Og så er det det med kundene. Ja, industrien ligger der nå, tar i bruk masse hydrogen, og det må vi. Det første året så handler det om å få endre det fra grått hydrogen til grønt hydrogen for å kutte utslipp. Men så har du eiere av tungtransport, du har transportører, du har vareeiere som ønsker å kutte utslipp i tungtransporten. Og da er ikke det bare å ha en bil som kjører på batteri, for det er ikke bra nok, rett og slett. De har ikke lang nok rekkevidde, de veier for mye, og det er der hydrogen kan ha sin plass. Man skal ikke bytte ut den elektriske bilparken, personbilparken, til hydrogen. Det gir ingen mening. Men det er disse tyngste kjøretøyene som er tyngst og skal kjøre lengst. Og så har du maritimt også. Der vil ikke batteri strekke til, rett og slett. Så da har hydrogen sin plass. Og hydrogen, i energimiksen, så har hydrogen en relativt liten plass i den store sammenhengen. Men selv en liten plass i det store bildet er ganske mye. Så det, der, det er store forretningsmuligheter der, og store muligheter til å få kutte utslipp. Fordi det er den lille nisjen som hydrogen kan dekke for å kutte utslipp. Nikolai, bare kom på en ting, fordi at det er jo under valgkampen, så var det jo faktisk flere partier, eller ikke mange partier, men noen partier som begynte å snakke om kjernekraft. Jeg vet at jeg husker ikke hvor det var, men Microsoft har jo masse datasentre, så de skal jo nå se på hvordan de kan bruke kjernekraft og gi strøm til disse datasentrene. Hvorfor er ikke kjernekraft et alternativ for Norge? Nå vet jeg ikke om du mener det, men jeg bare antar det nå. Jeg kan si det vi har sagt er at vi bør utrede hvilke forutsetninger og behov vi har for kjernekraft i energimiksen i Norge. Og så er jeg som sagt opptatt av at vi ikke gjør en debatt om kjernekraft til en unnskyldning for ikke å diskutere hva vi skal gjøre på kort sikt i Norge, fordi vi trenger mer kraft nå. Mens kjernekraft, det å bli en kjernekraftnasjon, det tar tid. Altså, vi har ingenting på plass egentlig. Da vi holdt på med dette på 50- og 60-tallet, så gikk halvparten av forskningsrådets budsjett hvert år gikk til kjernekraft. Så det sier litt om på en måte, hva som kreves for å være en kjernekraftnasjon. Vi har to reaktorer som nå prøvereaktorer, testreaktorer, en i Halden og en på Kjeller, som nå er fast ut. Og vi skal bruke en mellom
20 og 30 milliarder kroner på å finne en lagringsløsning for det, de 15 tonnene med avfall vi har. Og det kommer til å ta en 20 år å gjøre det. Bare for å sette det i perspektiv. Så jobbes det nå med små modulære reaktorer som veldig spennende, og jeg håper de lykkes, at de får ned kostnaden, og at dette blir hyllevare. Så langt så er det ikke bygget noen, men det som er, på å si, de anbudene som ute, de veldig mye dyrere foreløpig enn det på en måte narrativet har vært. Så jeg håper at det kommer, og at det blir aktuelt, og at det kan bli aktuelt for Norge også, hvis vi da... Hvis alt annet ligger til rette for det, det skal man absolutt ikke utelukke. Men la oss starte med å utrede det, og så i stedet bruke kreftene våre nå på hva vi skal gjøre frem til 2030, som er liksom det kritiske bildet. Etter 2030 er jeg ikke så... Altså, da kommer det til å skje så mye i landene rundt oss også, at vi er i en litt annen situasjon. Storbritannia har jo utgangspunktet ambisjonen om å være nettoeksportør av elektrisitet i 2030, og det tror jeg ikke de klarer, men hvis de sikter på 2030, så klarer de kanskje 2035. Vi vet at svenskene skal bygge ut massivt med vindkraft og annen kraftproduksjon. Danskene jobber med energiøyene sine. Alt dette er vi koblet til, så det vil ha stor betydning også for oss, og ikke minst vil det ha betydning for lønnsomheten i kjernekraft. Altså, i perioder så vil jo da strømprisen være null. Vi må forberede oss på mye større fluktuasjoner enn det vi har vært vant til. Der kan hydrogen spille en viktig rolle. Vi må antagelig betale for effekt i Europa. Altså, når solen ikke skinner og vinden ikke blåser, så må vi ha gasskraftverk kanskje, eller hydrogenkraftverk etter hvert, som da kan produsere strøm når alt annet mangler. Det kan være batteripakker noen steder for å avlaste nett og sånne ting. Men spørsmålet er det da lønnsomt? Hva er det da lønnsomt? Vi vet jo for eksempel ikke om vi har kjempepotensial for havvind også. Hvor lønnsomt vil det være i 2040-2050? Det er jo det nå altså alle disse konsortiene driver og regner på, for å vurdere om de skal by, for å bygge ut. Vi vet jo ikke. Det er litt av problemet. Først en fun fact. Hydrogen laget med kjernekraft er rosa hydrogen. Så en farge til. Fargerikt fellesskap. Men her er det masse muligheter, fordi hydrogen kan jo da brukes for å stabilisere den strømproduksjonen, sant? For du snakker om når det er lite kraft av og til, og det er mye kraft av og til, og for å stabilisere det, så kan man lagre hydrogen som et batteri, som man kan ta ut kraft fra seg. Og det er masse muligheter i havvind, det er masse muligheter i kjernekraft, både kort og lang sikt, så det er masse ulike muligheter. Og det vi må gjøre, det er jo bare å komme i gang. Og så må vi bygge ut det og utforske de mulighetene og gjøre ting, i stedet for å bare snakke om at vi skal bevilge, eller vi skal utrede, eller at vi skal finne den perfekte løsningen før vi begynner å gjøre noe, eller at vi skal bygge ut så mye fornybar kraft i Norge, at vi da kan starte med hydrogenproduksjon for eksempel, eller at vi da kan begynne med energikrevende industri. Vi må, altså ingenting er gjort på den måten, vi må bare komme i gang, så må vi teste, og så må vi lære underveis, og da får vi fart på det. Klokka er jo blodrød, den blinker her, så jeg tror vi er ferdig. Men helt avslutningsvis, vil vi klare den energiomstillingen som vi har snakket om? Veldig kort. Ja, det vil vi gjøre, men jeg redd for at det kommer til å medføre nedleggelse av en del industri som vi har i dag, fordi at det ikke er i stand til å betale for den prisen som kraften kommer til å koste de nærmeste 10 år. Dessverre. Men omstillingen vil vi klare, fordi at de vil forsvinne. Nikolai, kort. Ja, det er mulig å få til. Politikk er en fornybar ressurs. Det er snart valget. Ja, jeg tror det, men jeg er redd for at den ledertrøya som Norge har satt sitt mål å ta, den har forsvunnet. Og at det er andre som tar over. Men jeg må være optimist. Veldig bra. Erik, Nikolai og Mariell, tusen takk for at dere kunne komme, og tusen takk til dere som har hørt på. Du har nå lyttet til Teknologi og mennesker, laget av Atea og Oslo Business Forum. Liker du podcasten, setter vi stor pris på om du gir oss noen stjerner. Og tips gjerne en venn om podcasten.